skal dere ha. Er det noen som heter Anne-Karin her, Anne? Er det Anne-Karin? Hun er 45 år i dag. Er hun her? Hun er ikke der. Hun er bak der en plass. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Anne-Karin. Happy birthday to you. Applaus! Var hun der? Nei, var det deg? Er du 45? Du er 25. Damen er alltid 19 eller 29. Det er jo ingen vits om hun var 25. Vil dere ha en rockelåt? Har dere lyst på det? Jeg kan en rockelåt med. Ja, det er ok. Det er greit. Well, it's one for the money. We got two for the show. We got three for the boys. And we take four for the girls. And five to get ready, but don't get going, don't you? Den går sånn. Den der. Den vanlige. Den som mannfolk kan. Den vanlige. En melodi som heter Singing the Blues Once Again. Annie. Okay. One, two. One, two, three, four. Oh,
Vi skal ta en rolig melodi til dere. Det mange som begynner å bli romantiske I blikket. Om det alkoholen som gjør det, eller om kjærligheten blomstrer, det alltid usikkert. Men det det samme det. En melodi som heter Let It Be, en melodi som har lagt selv.